Jeg tror ikke en eneste av de private aktørene, hverken ideelle eller andre private aktørene, lenger lar seg berolige av godt snakk fra de rød-grønne partiene. Igjen ser han et forslag der innstillingen er preget av festtaler og godt snakk, men der handlingen totalt uteblir, sånn som den har vært i 5 år. Hovedutfordringen knyttet til de private aktørene på dette området, om de så er familieeide, om de er etablert av kvinnelige gründere, eller om de drives av frivillige ideelle organisasjoner, er kombinasjonen av Soria Moria-erklæringens målsetning om at helseforetakene først skal bruke egen ledig kapasitet før en inngår avtaler med andre private, og det andre er en totalt manglende styring med den offentlige innkjøpspolitikken fra denne regjeringens side, som gjør at helseforetakene gjennomfører anbud med bind for øynene, uten å hverken tenke på sine private samarbeidspartnere, eller tenke langsiktig, eller å tenke på pasientenes mulighet for valgfrihet og mangfold. Det utvalget som en viser til i innstillingen, ble bedt om fra et enstemmig storting den 6. juni i 2010, med en tekst som fulgte med, som sa at dette var et utvalg som det hastet å få på plass. Vel, nå har vi fått avklart hva hast er for en rød-grønn regjering. Det har gått 6 måneder, ennå er ikke utvalget nedsatt. Jeg tviler på at en her kommer til å jobbe noe særlig raskere i tiden fremover, når en hørte representanten fra Arbeiderpartiet sitt innlegg, som stort sett fortalte at det som gjøres nå er greit, og det kan bare fortsette. Konsekvensene av dette etter Høyres oppfatning så alvorlig, fordi at en nå kan risikere at veldig mange av de sentrale institusjonene er vekke før dette utvalget i det hele tatt kommer i gang med sitt arbeid. Og det er jo bakgrunnen for forslaget om at avtalene som nå går ut fra 1. januar og videre, at de blir videreført, at det dekkes opp økonomisk fra Stortinget, og at en da får et grundig arbeid i et utvalg som ser på rammebetingelsene og hvilken måte dette skal foregå i fremtiden, sånn at en faktisk ivaretar det mangfoldet som representeres i dag. I innstillingen så prøves det å lage et kunstig skille mellom private aktører som eies av ideelle organisasjoner, og private aktører som for eksempel er familieeide eller drevet av gründere. Det da viser at de fleste opptreningsinstitusjonene i Oppland fylke, som det har vært en del fokus på, faktisk ikke drives av ideelle organisasjoner, selv om det kan virke sånn. For de som driver de, bidrar med så mye innsats, så mye idealisme, at en kan nesten få inntrykk av at det drives som private ideelle organisasjoner, men det drives altså som familiebedrifter, som privateide aksjeselskaper, men de er i nøyaktig samme situasjon som de private ideelle organisasjonene, både når det gjelder pensjonsforpliktelser, når det gjelder utfordringer knyttet til investeringer, og når det gjelder utfordringer knyttet til kortsiktige avtaler. I innstillingen så kaster de rød-grønne partiene disse institusjonene rett ut, og har ingen som helst omtanke om dem. Dette er de institusjonene som befolkningen i Oppland står opp for og ønsker å bevare, som i dag ikke får noe som helst omtale fra andre partier enn Høyre og Fremskrittspartiet. Dette er en veldig alvorlig situasjon, nettopp fordi at dette er institusjoner landet rundt som representerer viktige tilbud for pasientene. Der en for eksempel ser på rusområdet at helseforetakene av regjeringen får lov til å stille krav om at alle institusjonene skal tilby og ha et tilbud for pasienter som er innenfor legemiddelassistert rehabilitering, og dermed faller automatisk ut og ikke blir tatt med videre i vurderingen. En ser at i enkelte områder, for eksempel i Helse Vest, i mitt eget område i Stavanger, gir en riktig nok anbudet til en ideell institusjon, men en gir en stor aktør hele anbudet, sånn at neste gang en skal ha anbud, så er det kun en stor privat ideell aktør igjen, og da vil Helse Vest bruke som argumentasjon at denne ene private ideelle aktøren er så dominerende at helseforetaket selv er nødt til å bygge opp et tilbud. Og sånt lar en helseforetakene drive på
helt til slutt ikke har noen private, ideelle institusjoner igjen i dette landet.